Det deltakerne ikke vet at på andre siden av sundet venter det fire celebre gjester. Det ingen ringere enn fire tidligere 71 grader nord-deltakere som skal få æren av å delta på hvert sitt lag. Ta vel imot Tommy Steine, Linni Meister, Christian Brennhov og Vegard Ylvisåker. Det er han koronamannen. Koronamannen? Ja, koronamannen, han som på TV. Han har oransje flagg, kan jeg rope heia? Nei, jeg tror ikke du skal reveale deg enda. Nei. Brekestan. Ja, jeg kommer der. Bare putte den i sekken. Jeg var ikke like godt trent som jeg var forrige år. Kjenner jeg. Kristian! Lykke til. Nei, det du har fått din. Altså, jeg tar mine ting, du tar dine ting, ok? Vegard og Tommy venter fortsatt på å bli funnet. Nei, det tar tid for vår lag å komme. Vi er bare oss to her på hotellrommet. En liten weekend i Ålesund. Legg oss. Du har et minne fra 71 grader nord. I begynnelsen så tror jeg at alle kommer liksom en etter en. Vi skal bare liksom en og en over sundet for å hente oss. De står i kø. Men det gjør de ikke. Det er bare de to første lagene som står i kø. Det var de lagene vi fikk. Og de snakker om at det er så hardt å være med. Nei. Hva liker du å se på TV da? Han navnet på tre av de som var med i Love Island. Ja, sånn. Ja, og så vet jeg hvem som ble gift og ikke gift på Love is Blind Sverige. Ikke si det. Han var en slave. Ja. Så 30 år gammel så ble han sluppet fri av herren sin. Ja. Så min meditasjon ble, når jeg hadde det som jævligst, ja, var å fly i skaven, uansett vær. Og tenne bål. Det går jo bare Bare sirkler. Og Marcus Aurelius sa faktisk også det. Apropos sirkler. Alt det som skjer nå har skjedd før, sant? Ja, men det som har skjedd før i dag er jo at de andre deltakerne har kommet, men ikke våre. Skal vi se hva Marcus Aurelius sier? Sivilister. Hele gjengen. Ja, der er det noe. Er det Gaute? Nei, det er Henrik der, ikke det? Kom igjen nå! Kom da! Du vinner ikke med dette her. Tempo her. Hæ? Gult lag? Ja. Nei. Hva er vi for lag? Hæ? Hva er vi for lag? Gult, ja. Vegard Ylvisåker, jeg skal være med deg i dag. Veldig stas å være med i jubileringsprogrammet. Det er jo... Jeg vet ikke egentlig hva det betyr. Jeg har lurt litt på det. Enten så er det jo bare fordi man er utrolig fet, eller så er det fordi at man har gjort et eller annet rart inntrykk. Eller så var det ingen annen som sa ja. Jeg har kart med her. Vi skal ikke se på det før vi kommer bort til de andre. Er det dypt her, eller? Hæ? Om det er dypt her? Nok, dypt nok. Kjør på. Skal han hoppe ned? Herregud, Henrik. Da tenker jeg at jeg tar easy way out. For det er rett ut av vinduet. Det er det laget jeg har kommet på. Det er så fett. Jeg skal ikke bli hoppet etter. Nei, det skal jeg ikke. Er det der Ylvis, eller? Er det Ylvis? Nei! Er det ikke han der... Kanskje det er en ekstra gjest? Nei! All right. Jo, det er faen meg, Vegard! Og så er det jo faen med Ylvis. Det er jo han, Vegard, der. Og så skal han være med på tur. Hva er det som skjer her nå? Oi! Mitt lag med dem. Velkommen til oss! Hei! Er dere gode? Ja, vi er dit. Tydeligvis ikke, men... Vi surrer litt i starten, men... Ja, det har jeg fått med meg. Ja. Vi er veldig sent ute, eller? Litt. Han der, han så på den sesongen, og han sa at det eneste han kunne her i verden egentlig var navigasjon, for det hadde han utdannelse i. Og da tenkte jeg, vi er i trygge hender. Null stress. Men vi skal til en første. Det er det andre som vi begynner å gønne. Ja. Han Henrik stressa litt, ser jeg. Kan jeg se på kartet? Ja. Her, du kan være kartet. Går det, folkens? Er det god stemning? Ja. Så bra. Hallo! Der er det, Vegard. Koselig. Hallo. Har du fått en lag medlem? Ja. Er du med på deg? Vi har fått en ny kompis. Ja. Men vi skal jo være her med, da. Å, det er så deilig å få deg på laget. Herregud, det er... Ja, vi får se, da. Det her er jo bloddoping deluxe. Ja, det er gøy. Altså, nå er det bare å prestere, altså. Ja. Men det er jo veldig kult å komme inn med den, det forventningspasset, da. Ja. Det må du bare leve etter. Ja. Tenk på det. Ja, altså, det blir jo... Synes du det er rart etter at du har vunnet seg til England nå? Jeg har litt forventninger på det. Nei, men altså... Du forventer det liksom ikke?
Jeg hadde jo greit med flaks over, da. Jo, men du... du er ikke Milestein, eller? Ja. Men du vet... Jeg var så dårlig det jeg var imot. Nei. Samtidig står gult lag klare med samme mål i sikte. Bare opp på toppen, starte der. Og så en oppgave å komme til Rullberg. Eller har bare gått innom flere? Nei, det var en med flere spørsmål på. Ok. Ja, først så var det liksom fin... Det var, hva var det? 420 grader? Først var det 240 grader, ja. 420? Nei, 420. 240? Ja. 420. Jeg skal ikke få komme her og finne spikker, men... Det ble litt... Ja. Nei, 420 meter. Det er så lenge, det er lenge siden jeg har vært med, vet du. Det er sikkert forandret på masse sånne ting. Det har blitt 800 grader i en sirkel, og... Det er et helt nytt opplegg her nå. Ja. Nei, det var 420 meter, ja. 240 grader fra toppen. Vegard, han tilfører litt tips og triks. Han går bra. Det er, han tilfører altså star fuck factor på det. Han er jo store stjerne, og det er litt krevende for meg at det er en ny stjerne i gruppa. At jeg da blir second in command. Men jeg kan vel gi det her 15 minutes of fame. Han har jo bare hatt 25 år med fame tidligere, så litt vil han vel få. Hvem er det som er største utfordrende i dag, da? Jeg tror det er Espen og Espen. Ja. Espen og Espen, ja. De var jo nummer to. Var de det? Ja, de var ganske tett. Ja. Det, på det tidspunktet der, trodde du, jeg og Tommy at dette her var en fellesstart. At de bare ble porsjonert ut med teknisk tid. Nei. Men så, etter å ha ligget i dobbeltsengen en god stund og snakket om gresk filosofi, Tommy hadde et lite foredrag om stoikerne, som var jo veldig interessant. Han var en slave. Ja. Så 30 år gammel så ble han sluppet fri av herren sin. Ja. Og vi fikk snakket lenge om det. Ja, litt for lenge. For det var jo ingen som kom. Nei, det surret fælt, altså. Ja, men det tar vi igjen nå. Ja, ja. Men hvem Tonje var på lag med? Bernt. De kan være sterke. Tonje og Bernt. Oi, oi, oi. Hallo. Hei. Hallo. Godt å se deg. Jeg er like med det. Ja? Ja? Vi har tatt igjen godt på dere nå, Kristian. Ja. Vi er jo nesten oppe på toppen på Sukkertoppen når vi møter laget til Kristian og de, da. Så da skjønner vi jo sånn cirka hen lagene ligger, og det var vel... Jeg følte jo at vi kanskje hadde tatt inn på litt grann der. Så jeg begynte å få en litt sånn god feeling, og vi peiset ganske bra på nedover. Vi hadde en etappe som var det samme som dere hadde i dag, med sånn, du er på et punkt, så får du en retning, sant? Og så avstand. Der var jo Kristian ganske bra, sant? Jeg satt meg ned og liksom, calculation, sant? Og var veldig opptatt av at dette må være helt nøyaktig, for ellers så bommer du. Så sier han bare sånn, du må jo være på den toppen, da. Det er jo, altså, det er jo selvfølgelig på toppen. Det er enormt. Bra imitasjon på Kristian. Ja. En gang til for å høre. Det er jo på toppen, da. Jeg mener det. Det er toppen. Det der er spot on, bare. Vegard og gjengen har hentet sitt flagg på Sukkertoppen og skal nå ta fatt på chilien. Takler de det bedre enn sine forgjengere? Ja, hvis du tåler det, så er det greit. Jeg har dårlig mage, så jeg må ta den chilien. Jeg tar den her, da. Bare hele driten, da. Etter gang! Det som var litt morsomt, som det viste seg i etterkant, var jo at det går jo fort litt fort, og så får man helt med seg liksom nøyaktige premissene for oppgaven. Og det var jo, premissene var, alle på laget må delta, alle må prøve en ting, og dere må prøve en av hver. Så det betyr jo i prinsippet at alle, en må ta en andre må ta en annen, og så må tredje ta den, og så må fjerde må ta den. Mens det ble litt sånn, åja, får vi så mange poeng for den? Ja, da tar vi jo den, og jeg tar den, og jeg tar den. Så det var folk som spiste habanero, mens det ikke var vits i det helt tatt. Altså, det var null poeng. Det er jo litt festlig. Jeg er 6-ring og har 4 år tilgjengelig. Hver året krever en person, det vil si at jeg er reservert til gult lag. Jaha. Get in! Hei, sånn. Hallo. Her skal dere gjette hva som flyter og hva som synker. Ja. Oi. Så er det massetettheten som skal testes, og avokado. Ja, det flyter sikkert, så jeg perler den oppi. Ja, den flyter. Neutral buoyancy. Hadde du sluppet den veldig forsiktig ned i, så? Nei, men synk.
Se da. Nei. Det flyr. Det flyr. Ja, nei, det var greit. Da kan dere prøve på neste. Appelsin, ja. Må du flyte den? Yeah. Ok. Mayonnaise? Ja, hvorfor ikke? Ja. Oh. Men det er spørsmålet om lett mayonnaisen flyter. Ja, den flyter. Den flyter. Lett mayonnaise? Ja. Jeg tipper en synka. Men, hva sier dere? Jeg tipper en synka. Fiskepudding? Ja. God tur videre. Takk. Takk. Lykke til. Takk. Hva gjør det? Får man også. Post der. Mens de tre andre nærmer seg sparebanken. Hold balansen. Det er sånn at vi skal stable opp og så komme så høyt som mulig. Jeg skjønner jo umiddelbart hva vi skal gjøre når vi ser bruskassen her. Kjente meg en gang at det hadde jeg ikke lyst til. Det er sånn at jeg kunne gjort det, men hvis det er noen andre som kan gjøre det, så er det tipptopp. Arne var jo rett på der. Sånn. Kjøp på, du. Så når du får en ny kasse, ja, så må du gå ned og så må du stå her, sant? Med en fot inn i hver. Eller du kan stå sånn som du gjør nå. Men da kommer jeg jo ikke. Det går ikke. Du må komme deg helt opp på toppen, du, og stå på toppen. Bare gå helt opp på toppen først. Sånn. Ok. Og så klarer du å få den foten, hvis du klarer å få den foten ned her, og den foten sånn, ja. Så får du kassa av oss. Okay. Og så plasserer du, og så går du opp et hakk. Og så repeat process. Satan! Ok, hvis du føler på det... Jeg føler at den fær til venstre. Ja. Ok. Hvor mye hadde vi? 21? Fjellstua er rett frem der. Vi trenger å komme opp. Se der borte. Går opp her, så kommer vi til å komme på den veien. Bruk øynene og se rett frem. Gå opp her, da. Folken! La oss si at jeg vet at stua er der vi skal overfor. Vi skal ikke opp på fjellstua. Vi skal... Veien. Skal vi gå stien, da? Skal vi gå opp der? For dette er veien. Ja. Kjapp dere, da. Kjapp dere. Oi, oi, oi! Velkommen i mål. Takk, takk, takk. Som dere skjønner, så er dere lag 3. Ja, hvordan var det å gjøre comeback i 70 England Nord, Vegard? Ja, veldig kjekt. Veldig gøy. Fin dag på jobben. Ja, men det er bra. Ja. Det var veldig kjekt å bli med. Det er jo selvfølgelig en litt sånn tease, da. Det er jo bare en liten sånn smakebit. Sånn. Oh, ja, du trodde du var med på 70 England Nord, det er du ikke. Du skal hjem igjen snart. Så det gikk jo veldig fort over, men det var veldig kjekt. Velkommen, Tommy. Ja? Det må jeg si, altså. Janne har jo koset oss. Det har ikke vært mye dårlig stemning hos oss, hvertfall. Og det var veldig dag. Det skilte bare ett poeng. Nei! Og oransje lag, dere fikk 78. Yeah! Ja! Hæ, vant du? Ja. Begge, du skylder pengene. Ja. Du vant. Jeg visste det. Fy faen, det er det. Når han sier at blått lag fikk ett poeng mer enn andre laget, da ble jeg dritglad. Men det handlet ikke om å vinne her. Det handlet om å ikke gjøre det dårligst. Ja, ja. Gult lag, dere fikk 69 poeng. Anna og Gaute, det betyr at dere kommer til å være en ganske utsatt posisjon. Og det er litt sånn... Det er frustrerende, vet du.